Hvor mye får du i puppefradrag? Puppefradrag? Gosh. Jeg forstår ikke om puppe starter. Hver kveld, hver time. Eller på, når følte du homolykke sist? Jeg sa homolykke? Ja. Har du ikke følt homolykke noen? Nei. Homolykke? Føler jeg hver dag. Jeg bor sammen med mann. Har du fått puppesjokk noen gang? Puppesjokk? Nei. Det var på treningsstudio. Puppesjokk? Ja. Jeg vet ikke. Hva det for noe? Nei, det et godt spørsmål. For puppesjokk og en del andre ord, de finnes rett og slett i virkeligheten. De finnes bare i aviseoverskrifter. Og de som sitter og lager dem, de sitter her. Hva er kriteriene for en god aviseoverskrift? Det skal jo helst være presis. Det skal være drivin. Krystallklar. Gjerne morsom. Den skal være, ha en offanisme. Altså, du skal åpne en side og så skal si, å faen. Altså, stopp, en stoppeffekt. Men hva er viktigst? Er historien eller titlen? Noen ganger så er titlen viktigst, fordi historien ikke nødvendigvis er bra nok, men titlen er veldig bra. Hvilken er det beste overskriften dere har laget da? Jeg har stjert min, så jeg kan begynne med den. Det året jeg jobbet i Vårt Land, og hørte rykter om at en medarbeider i Aftenposten satt med en titel i skuffa som han ikke hadde brukt og ventet på å bruke. Og den titlen lød Nattedil i Nittedal. Og jeg brukte den, og nå vet jeg jo da hvem jeg har stjert den. Den var min også. Ja, var det din? Ja. Jeg fikk aldri brukt den. Vi satt og ringte folk på kvelden til Nittedal for å høre om det hadde vært en del fyllebråk og tull. Men altså, det betyr at den titelen lå bare der og ventet på den gode saken? Ja, og det skjer altså. Vi har vel alle drømmetitler som man venter på, bare at det rette øyeblikket skal komme. Og jeg har hørt rykter om at Jannik har flere. Ja, jeg hadde Baluba på Kuba liggende i mange år, og fikk endelig brukt den når det var litt småbråk, ikke for alvorlig på Kuba. Den var nok til at du kunne bruke den. Den holdt, den var innenfor grensen. Ja, ja. Er det litt poesi dette? Altså en ultimat titel, det vil jeg kalle poesi. Kniv amok på penis. Er det forskjell i titelmaking på VG og Dagblad? Så kortere ord i VG, kortere sammensatte ord. Våre lesere er litt mer kritisk til substansen, innholdet. Altså det er en litt forskjell. Er du enig? Nei, jeg er nok ikke helt enig. Ja. Hvem er mest av dere? Du forventer ikke noe annet svar enn verdensgang, vel? Nei, jeg synes Dagblad er best, men klart. Er dere klar for en konkurranse? Ja. Ja, dere to, dere redaksjonen imellom. Ok. Nå skal dere lage den beste forsiden. Ja vel. Og her kommer saken. En flokk elger har i lang tid ødelagt hekker og hager i et nabolag utenfor Trondheim. En 33 år gammel kvinne skal i frustrasjon ha satt seg i bilen, ruset motoren og tutet kraftig for å skremme bort elgene. Politiet pågrep kvinnen som har synlig ruset på piller og alkohol. Kvinnen er lærer ved en skole for hørselshemmede. For 5 år siden var hun programleder for nyheter på tegnspråk. Hun stilte som modell i Alle menn en gang som 18-åring. Og på begynnelsen av 90-tallet tilhørte hun house-miljøet og var 1 eller 2 ganger på samme fest som Mette Marit. Hun har fra tidligere en betinget dom for besittelse av narkotika. Er dette nok for en første side? Det er nok for 10 første sider. Da kan vi lage full litonge. Hvis det er nok for en første side, så sier jeg egentlig bare... Oi. Sett i gang, en halvtime fra nå. Her er det begrensningens kunst. Da har vi fått en oppgave. Den er frisk. Det er oppslag her til 10 aviser. Det dere kaller elgevilt, da. Ja, det er helt elgevilt, det. Men hva er det viktigste i saken her, da? Kjendis har vært på et 5 minutter på tegnspråk TV i flere år. Ja, det er NRK-kjendis. Ja, programleder, NRK-kjendis, eller... Alle menn-modell. Og hvis du har vært alle menn-modell, så har du vel også vært... Naken, puppe, eller glamour-modell. Glamour heter det nå. Det er ikke liksom personen her som er viktig, det er funksjonen av hva hun har gjort. Så her ligger det an til at vi bruker bildet av en elg. Skal vi glemme Mette Marit? Skal vi glemme nakenmodellen? Skal vi glemme NRK? Nei, Bettina Dom, at hun er narkodømt. Er relevant når hun har kjørt i rus? Ja. Rus av nakenmodell satt på tuten til natten strånd der til skogens kolde. Det er det VG kom med. Tutetruet elgen, da. Tutetruet i rus. Døvelære tatt i rus, sto på hornet truet elger. Oi. Som titel så er den jo morsommere. Det er altså ville beskytte sitt revir, ruset lærer satt hornet på elgen, er jo... Dømt døvelærer truet elgen tatt i rus. Ok. Nå har det altså gått en halv time. Skal vi begynne med VG? Ok. Ja.
Det er det vi fikk til etter en halvtime hjernestorming, da. NRK-kjent døvelærer truet elger, tatt i rus. Se sjokkbildene. Og en ekstra liten snadebit der, ser jeg. Og så Dagbladet. Ja. Her er vår kioskvelt, er du. Ja. Ruset døvelærer ville beskytte sitt revir. Satte horn på kongen. Okay, men, vi må prøve å finne ut den. Jeg vet ikke hvordan vi skal kåre dette her, men jeg... jo, jeg har en idé. Vent litt der. Okay. Vent litt der. Okay. Okay. Ja. Yes, ok. Nå må vi se. Yes, hva var det jeg sa? Da ble det. Ja, dette gjorde det godt. Ja, det gjorde det godt, ja. Det var veldig akkurat at jeg skulle komme for en dag. Det er...